På Vill Vite skjer det alltid noe spennende. For både barn og voksne. Ja, denne må jo være nederst. Her får du en unik mulighet å utforske verden og lære noe nytt. Opplev magiske eksperimenter. Er du klar? Gigantiske dinosaurer og 3D-filmer. Og lek og moro i våre store utstillinger. Og fascinerende verksteder. Etterpå kan du se og dele opplevelsene på internett. Velkommen til Vill Vite, et vitensenter for hele familien.